President, når en hører helseministeren sitt innlegg, så kan en jo nesten få det inntrykk av at den virkeligheten som er ute i landet, at den ikke eksisterer. At det er den beskrivelsen som Helsedepartementet gir i sine offentlige dokumenter som er virkeligheten, mens den virkeligheten som en kan lese seg til hvis en leser landets lokalaviser eller snakker med de berørte, at den ikke eksisterer. For eksempel at en ved Kristiansand sykehus legger ned varmtvannsbassenget, at det kuttes i pasientopplæringen, at det kuttes i rehabiliteringstilbudet til barn og syke eldre, at tilbud som viser seg å kunne forebygge operasjoner med 50% nå avvikles, og bare kutt i bassengtrening i rammen 9000 pasienter. For i år så har Martina Hansens Hospital fått redusert sine bevilgninger med 1,65 millioner kroner. De avvikler bassengtrening, kutter i poliklinisk fysioterapi. Røros sykehus har avviklet bassengdriften. Diakonhjemmet sykehus i Oslo har fått melding om kutt på 3 millioner kroner og vil måtte legge ned bassengtilbud og store deler av den polikliniske behandlingen. Og på Levanger sykehus har pasienten fått beskjed om at nå kuttes betraktelig i bassengtilbud til revmatikere og hjertesyke, noe som rammer over 200 pasienter. Sykehuset nedprioriterer samtidig tilbud til muskel- og skjelettsyke, som utgjør den største gruppen blant sykemeldte og uføretrygdede. Dette er virkeligheten i Helse-Norge, som jeg håper at helseministeren etter hvert tar inn over seg. Det er helt riktig at det bevilges like mye penger til sykehusene, men de bruker pengene annerledes. Og grunnen til at de bruker pengene annerledes er jo nettopp at de ikke prioriterer rehabilitering, tilbud til denne pasientgruppen, men tilbud til andre pasienter sannsynligvis, eller annen virksomhet. Og jeg har en mistanke om at den begrunnelsen som brukes i styrene i de lokale helseforetakene og internt i sykehusene for denne type omleggingen, faktisk er Samhandlingsreformen. Den brukes som argument om at dette er tilbud som kommunene kan ta seg av, at dette er tilbud som hører hjemme i den kommunale fysioterapiordningen, og derfor kan de gjøre dette. Og dette er en trend, at en ser at helseforetakene opptrer som om Samhandlingsreformen er vedtatt, men det gjøres samtidig som det ikke er bygd opp alternative tilbud til disse pasientene i kommunene. Tvert imot så opplever jo disse pasientene at kommunene også i en omleggingsfase der fysioterapitilbudet bygges ned. Og da kunne det virke besnærende når helseministeren snakket å tro at den omleggingen der en samler disse 20% til 100% for en fysioterapi i 100% avtale eller et ansatt, det betyr akkurat det samme. Men det er jo feil. Altså, grunnen til at kommunene delte opp avtalene i 5 og ga 5 fysioterapeuter 20% avtale, var jo at de fikk 500% fysioterapeuter til prisen for 20% pris. Fordi at disse fikk da 100% trygderefusjon. Sånn at det som nå skjer, det at når kommunene samler disse avtalene i en avtale, så blir det altså 1 fysioterapeut, der det tidligere var 5 fysioterapeuter. Og en skal være ganske fjern fra den virkeligheten hvis en ikke da forstår at tilbudet som følge av dette til pasientene blir betraktelig redusert. Så det betyr altså at denne pasientgruppen opplever nå at tilbudene i sykehusene bygges ned, tilbudet i kommunene bygges ned, samtidig som den nasjonale debatten omkring Samhandlingsreformen dreier seg om at tilbudet til disse pasientene skal bygges opp, at den skal drive med mer forebyggende virksomhet, at den skal drive med mer fysioterapi, at det er behov for flere fysioterapeuter i kommunene. Det er de politiske signalene som gis nasjonalt når en hører på helseministerens festtaler, når en leser dokumentene fra Helsedepartementet, når en leser stortingsmeldingen om Samhandlingsreformen, og så møter en altså den stikk motsatte virkeligheten ute i Helse-Norge. Og det er helseministerens ansvar å sørge for at dette stopper. Det er lov å snu, det er lov å bruke hodet, det er lov å lese lokalaviser og se hva som faktisk skjer i dette landet.